Det är då Marky Mount vi är på samma timme. Nej tja, nu är det PvP-riffla. Åh, så gult. Wow, det här skulle jag inte sett för. Det är för det är Saturn drop in the screen. Åh, så gult. Spania! Liksom. Hva var det nå? Vi må... Skal vi ta kabalskipet? Ja, vi skal inn i fetterskipet. Skal vi ut på andre siden av fetterskipet. Skal vi ta livet av den ene karen. Og slåss mot de andre folkene. Så skal vi ta livet av de andre folkene. Og så skal vi prøve å åpne døra. Og så må vi ta livet av de folkene der. Fordi vi fetter ikke kommer oss inn døra. De var en mester på debriefing av missions. Det er faen så simplistisk. Er ikke dette missionet før dit vi har kommet? Dette er det siste missionet vi gjorde før vi kommer inn. Wow, vi brukte lang tid på veldig lite. Ja, vi explorer jo. Ja. Det var første gang vi var her, og de var mye lavere rank i life level. Det er sant. Nå rekker jeg gjennom hard på det. Ja, vi blir jo vært overlevd av det. Vi blir jo cruise gjennom normale greier på denne her nå, eller noe. Jeg føler at vi ikke får noe cutscenes fordi vi spiller på hard. Det er vel sikkert ikke vi har gjort det. Og så godt mulig for at vi er på hard, fordi om du... Eneste måten å unlocke hard, er må være... Åja. Vi har allerede gjort det en gang. For du kan ikke gå direkte på hard. Nei, jeg bare springer gjennom en del. Åh, faen, det er flere. Det er en fucking søskenbarnet til han på Mars. Den er bra nå, Nøs. Au. Nei, nå! Er du? Ja. Det er en løkning for tanken av det Dreadnought. Det er Dreadnought. Hvem så gikk deg gjennom din... Når du skulle hente den nye ulten din? Og Eris. Nei, ikke og Eris. Det var den svarte kjæringen. Åja, hun er... Hun er Firefly. Jeg vet ikke hva faen, jeg går på noe. Hun er kul. Hun er Firefly. Hun er litt kul. I hvert fall, hun er en sånn hun er allerede en sånn badass lightning kart. Jeg måtte bare gå og hente... Jeg skulle egentlig bare gå og finne henne fordi jeg var skyldig han. Det er fordi han var skyldig han... Clyde... Det er ikke Clyde. Cady. Ja, så jeg var skyldig. Nei, det er Cade. Ja, Cade. Missionet mitt var egentlig bare å gå og finne han fyren fordi han skylder Cade penger. Det var sånn hele missionet, og så fant jeg han død og spikket ulten av hans. Og så gikk jeg igjen på Rampage der ulten ble charget av hvert sekund. Ja, det var altså... Jeg må da først... Du vet den der Mars-mappen, som før var bare den eneste Mars-mappen vi hadde? Den der by-mappen. Ja. Jeg var der inne i en fette lynstorm, i en sånn super sann lynstorm. Fordi at stormen, den stormen har sin egen vilje, og jeg skulle tem den fucking stormen. Men jeg skulle gjøre den stormen om til min ho. Jeg skulle gå til sånne konsentrasjonsspotter med der stormen kondenserte seg. Og så skulle jeg være sånn, Nigga, du er min. Og så, ja. Og så gjorde jeg det 3 ganger, og så gjorde jeg stormen til min hoe. Og så gikk jeg vel på en antenne. Jeg sa det kom til å bli tuffet lydene. Nei, som gikk som vandret ut over byen. Den er på sånn her nedsida av mappen. Det høres ganske epik ut.
Ja, og så gikk jeg ut dit, og sånn helt ytterst på kanten der. Så ble alt om til lyn, og jeg dismantlet. Jeg gikk i oppløsning, og så kom jeg tilbake som lyn, og så bygde meg opp av lyn. Det er litt mer kulere å tenke på å hente pengene. Litt! Jeg må da først ta livet av en sånn her Vex Superconductor, fuck. Eller noe sånt. Fordi at den har en sånn her... Faen, det element er det egentlig kalles. Arc. Ja, nå, en Arc Core. En Arc Core. Altså, den hadde en Arc Core fra The Golden Age eller noe sånt. The Golden Age var god til. Så jeg skulle fett... Så basically, hun droppa... Hun bare sånn... Basically, så dyttet hun meg ut på Mars og bare sånn... Ta liv av den fucking! Og så var jeg sånn... Ja, men det er faen så mye folk her. Og det er Taken, og det veks i hundretall, så bare sånn... Ta liv av den fucking! Og så bare sånn... Sure! Jeg måtte bare måtte gå inn Endless Steps, eller portalen inn til The Black Garden, og så måtte jeg finne en død fyr. Så spiller han sa det her. Let him take all he wants. He won't be around long enough for it to matter. Det var bare masse fiffig dialog. Ja, hun der kjæringen, en sånn badass svart kjæring. En sånn her... Ok. Hun er den typen. Var du Oprah? Nei, ikke den typen. Ikke den bitchen. Wow! Hva? Hva faen? Og det at jeg gjorde noe av Oprah som fornærmer deg nå. Hun er halvt norsk. Eller noe sånt. Hun er fullt svart. Wow, sier det. You can't deny that. Bleep det ut. Det er sant! Ja, jeg har forstått litt mer. For svarte faen, det er sant, hun er svart! Ja, men... Det er ikke noe du kan fornærme med å bleep meg ut, hun er fortsatt svart, den du vil, jeg ikke. Hvordan du, når du sier, hun er fullt svart. Ja, men hun er jo faen meg ikke creamy. Hun er ikke sånn en tredjedels hvit. Hun er ikke sånn yant som er hvit i stedet. Oh my god, stopp. Hun er jo brun, hun er svart. Stopp. Hva faen er det du vil? Oh my god. Hvor faen er fortet svart? Det mangler en statue. Er det den, Jan? Skannet to av det. Jeg skannet den. Ja, det er den siste en plass. Jeg har en fucker der borte. Som jeg alltid har skannet. Fuck meg, ok. Men den som du ikke har skannet. Nei, for vi skulle bare ha to. Det står statue scanned 1 av 2. Du har en som tar først, og så må du finne to andre. Ja, det var det det var. Jeg fant nummer... Ikke faen noe til, Jon. Hva blir det? Scan gold. Jeg vet ikke, det var... Jeg tror den var på venstre kjør. Ja, den er oppi her. Jeg har lyst til å små gå. Faen, jeg har lyst til å små gå. Så det siste også. Hvor er jeg for den portalen? Ja, men nå har vi faktisk smågått. Den står for på stor ned. Si det. Greia. Så nå må jeg ha muligheten til å stekke ned dit og henge på smågåttene. Jeg var støkk et sekund. Ja, det er skills fra de sier. Ikke noe kontroll på meg. Jeg hoppet på en plog fra denne kabal-grammaskinen. Det er en truck. Ja, og så har jeg sett den fast i den. Hva er kabalier? Kabalier null, faktisk. De bare kjører ut biler og graver opp alt. Oi, nå må vi ta livet her i fucken igjen. Hvor fucken? Nå blir det å spåne et rent sal. Et ting. Portal! Asj, shit. Hold der. Nå lar de løpe inn i portalen sin, ja. Kan du ikke ta liv av noen? Jeg vil bare vente så jeg kan ta liv av dem, men det er ikke det også. Ok. Jeg får ikke opp på en ting, da.
I have blitt med noen deres. Ok, gi meg en sekund. Vær med å spawn i formen her så er de død. Fordi det gir et lynnedslag. Fy faen, hva orb du lagde. Ja. Jeg hooker alle fast i gangen. Skyt på en og så damage er det aldri. Ja, lol. Det er OP. Kunne gi meg mer orbs, jeg er nesten fullcharge. Min skjerm er helt voldelig dekk av orbs. Å, jeg er fullcharge. Vil du se det? Yes. Spar det til bossen. Nei. Lightning! Yes, lightning. Opa! Åt! Fire! Opa, hot fire. Jeg spitter deg. Wow, shit, hva faen var det? Det var vi som prøvde å gå inn porten, husker du? Å, vi har slått så til da. Stille, jo. Ja, jeg tror noen andre har traff den også, så jeg fikk ekstra langt. Kanskje ikke. Å, fuck, det er den der. Au. Au, shit, det var damage. Silence. Jeg tror du fikk til livet sist map. Au. Silence your mouth. Silence your mom. Echo of Oryx. Oryx has arrived. Hvor er det? Jeg kommer. Det er sånn ting. Nei, det er sprengt tilbake. Sprengt tilbake. Rett bak der, rett der. Han setter fast i tøvd. Jeg vet. Det er dipshit. Har øya. No way. Yes, way. Han har Oryx rett der. Du må skytte på han. Ikke han Oryx, men. Jeg kan ikke se hvor faen du er. Oryx 2 er ikke stor. Tenk på, du har orbs her, jeg har lyst på. Åh, han tar super energy inn med den dipshit. Tar han? Ja. Super energy. Så rart. Han er oppe i hjørnet, fast. Hva heter faen? Usynlig. Hva er det ikke? Hva er det på vingen, da? Destiny, why won't you give me wings? Du må ha Red Bull... Leva for her. Så får du venga. Leva det for skjeten. Du er happy nå. We did it! Jeg gjorde det. Da! Siden det. Kan vi fortsette. Det tok oss nøyaktig, sånn, et kvarter. Nei, det tok lenger tid enn det. Det tok 40 minutter. Men, anyway. Det er mer... Det er mer loading. Loading tenser ikke sånn. Ja, nå...